Nå skal vi se på derivasjon ved hjelp av kjerneregelen. Og da er en av tre veldig viktige derivasjonsregler som står sentralt egentlig i R1-pensumet. Der den første er nå kjerneregelen, og så skal vi se på produktregelen og brøkregelen. Disse tre skal vi og må vi kunne. Men først så ser vi på kjerneregelen. Jeg tror jeg viser den med et eksempel først, og så viser jeg formel etterpå. Fordi at da å følge en oppskrift, en fremgangsmåte her, er nok da som gjerne gir mest, ja, er lettest når jeg introduserer det i hvert fall. Her ser du at jeg har et litt mer sånn sammensatt uttrykk. Jeg kunne jo ha skrevet ut dette her, 5 ganger, parentesene bortover, og ganger ut. Jeg har verktøy som kan hjelpe meg litt med det også, men det hadde blitt ille mange ledd. Så derfor gjør jeg en lur omskrivning. Jeg bytter ut dette her med en U. Og da er det U som vi kaller for kjernen her. Og da står jeg igjen med ellers. U opphøyd i femte. Så hvis jeg nå da deriverer denne, her kan jeg derivere. Og det er sånn jeg velger U. På en sånn måte at jeg får et enklere uttrykk så jeg kan derivere. Og så sier jeg da her borte U er lik. Skriver jeg opp hva jeg har startet den med. Og så får jeg bruk for den deriverte av U. Så deriverer det et uttrykk her. Det er 2x pluss 2. Når jeg nå skal derivere f, så er dette likt, og ser jeg på denne her nye måten å skrive funksjon på som jeg har valgt. Det er lik den deriverte av den gange med den deriverte av kjernen, som vi sier. Så den derivert, og da skal jeg derivere den med omsyn på U. Så tenker jeg på U som den utkjente, og denne her er da uttrykket jeg har her. Så la oss gjøre det. Denne blir jo bare 5U i fjerde gange U derivert er lik. Så setter jeg inn U var lik her oppe, x i andre pluss 2x. Med U derivert som var 2x pluss 2. Og hvordan jeg skriver dette her, kunne jeg kanskje tatt og ganger den inn her, sånn at jeg får x i andre pluss 2x. Det er mange som blir fristet til å gange inn 5 både her og her. Men da gjør vi altså ikke. Hvis her stod 5 ganger 2 ganger 3, så tror jeg ingen har blitt fristet til å si at det er det samme som 5 ganger 2 ganger 5 ganger 3. Jeg kunne tatt 5 ganger 2, så er det at det er 10 ganger 3 er 30. Så ikke bli fristet til da, selv om det er faktisk mange som blir fristet til da, og også faller for fristelsen. Men da gir ikke du, for du er blitt advart. X i andre pluss 2x ganger med 10x pluss 10. Det er andre typiske eksempel, men da skal jeg vise en egen video på dette her. Men nå skal jeg prøve å forklare selve hvordan denne her regelen er skreven. Så klarer vi å presse den inn på skjermen her. Gjør den litt mindre. Så kjerneregelen sier at hvis vi lar f og g være to funksjoner sånn at f av x er like g av u. Det er den gjerne en del synes er litt sånn tung å få tak i. Men det er veldig greit hvis du ser på dette eksempelet. F av x er jo da uttrykket jeg har. Og g av u er den omskrivningen jeg har gjort her. Her har jeg en funksjon
ny funksjon egentlig, der U er argumentet. Og så sier vi videre at her er kjern U en funksjon av X. Det er det jeg har gjort her. Jeg har valgt U sånn at jeg får en funksjon G av U som da er enkel å derivere. Den deriverte av F med omsyn på X er da gitt ved F derivert av X. Da er vi på denne linjen som begynner her. Den er lik G derivert av U. Den har jeg her. Med den streken der. Og U-derivert har jeg jo skrevet her da. Det er ikke nødvendig å ta med den skrivemåten med G av U og G derivert av U. Kanskje mer hvis du skal liksom liste opp den og si, blir bedt om å forklare hvordan kjerneregelen er, at du bruker den. Men i praksis og i praktisk regning så trenger du ikke ha med skrivemåten. Jeg skal som sagt vise et lite eksempel til med en typisk oppgave der man får bruk for kjerneregelen.